Hei og velkommen til en helt ny video. Nå er vi nesten en hel måned inn i 2019, og da tenkte jeg at det passer veldig bra med en X antall spill du må få med deg i år. 2019 edition. Fjoråret hadde veldig mange spillutgivelser. Noen bra, andre ikke så bra. Hvis du vil høre mer om det, så er det bare å sjekke ut videoen min om det. Men det kom også veldig mange release-datoer til andre spill. Og så klart annonseringer av spill uten release-dato, men som vi kan håpe at kanskje forhåpentligvis kommer ut i år. Mest sannsynlig ikke. Men ja, det var det jeg hadde å si egentlig, så da er det vel bare å begynne vår månedlige Watch Mojo-video. Og det aller første spillet som jeg har valgt å ta med på denne listen er spillet Sekiro Shadows Die Twice, som kommer ut 22. mars 2019. Den dagen er jeg allerede fullbooket, ja. Dette spillet er fra From Software, som mange kanskje kjenner som skaperne bak Bloodborne og Dark Souls-serien. Noe som allerede sier oss litt om hva vi kan forvente av Sekiro. Dette spillet tar sted i Japan sent på 1500-tallet, der du spiller som Sekiro, også kjent som den enarmede ulven. Utifra all den informasjonen vi allerede har fått, blant annet teasere og informasjon på nettsiden til From Software, så vet vi allerede at vi kommer til å møte på utallige mytologiske skapninger som vi kan kjempe til døden mot i dette spillet. Ifølge nettsiden deres så får du også et arsenal av dødelige prostetiske våpen, blant annet en grappling hook som vi ser flere ganger i gameplay-traileren. I tillegg så får vi også så klart mektige ninja-ferdigheter, som det er beskrevet som. Jeg ser i hvert fall veldig frem til dette spillet, og har allerede forhåndsbestilt det. Ja, jeg vet man ikke burde forhåndsbestille, men jeg har valgt å stole på From Software denne gangen. Og jeg gleder meg spesielt mye til å se gjengivelsen deres av Japan på sent 1500-tallet, fordi utifra de shotsene vi har sett, så er dette et veldig fint spill. Is this real? This world that I live in is empty and cold. The loneliness cuts me and tortures my soul. I'm no child of destiny and no fortune, son. I've just chased you so long now, I'm too weak to run. Neste spill på listen vår er Sea of Solitude, også kjent som SOS, som ble annonsert under EA sin presskonferanse på E3 i år. Og som også var det eneste spillet fra deres presskonferanse som faktisk virket litt spennende. I den forrige videoen min så snakket jeg en del om hvordan flere og flere spill tok for seg mental helse som et tema, og Sea of Solitude er blant en av disse. Sea of Solitude handler om ensomhet og hvordan det kan få mennesker til å bli til monstre. Og jeg tror egentlig grunnen til at jeg gleder meg veldig mye til dette spillet er på grunn av hun som presenterte spillet på E3. Fordi dette virket som et spill som både hun og alle de andre i Jumei, tror jeg det var det het, var veldig glad i og som hadde en ganske sterk følelse knyttet til. Og man fikk virkelig inntrykket av Cornelia Gephardt at dette var et spill hun brydde seg veldig mye om. Og det gir i hvert fall meg håp om at dette kan bli et ganske bra spill, og utifra traileren så det ganske spennende ut og veldig annerledes ut fra kanskje litt andre spill. Og jeg synes i hvert fall de visuelle effektene så ganske kule ut, så dette er et spill jeg gleder meg masse til å teste ut i 2019. I'm pretty excited. Maybe a little too excited. Neste spill på lista er et spill som jeg så traileren for en god stund siden, jeg vet ikke hvor lenge siden det er. Og mange kaller dette spillet for en sovjetisk versjon av Bioshock, og som megafan av Bioshock-serien
er dette grunnen til at jeg bokstavlig talt er solgt til dette spillet. Atomic Heart, som er navnet på spillet, er en first-person shooter som tar sted i Russland på 1920-tallet, der de allerede har vært gjennom en helt gigantisk teknologisk revolusjon. Noe som forklarer de 100.000 robotene vi ser i traileren, i tillegg til ganske gammeldags russiske propagandaposteret. Mendfish, som er utviklerne bak dette spillet, har allerede forklart at dette er et spill som kommer til å handle om kommunisme, mistro til vesten og hemmelighetsfulle laboratorier. Det er ganske sterkt inspirert av Sovjetunionen på denne tiden, og det virker som om spillet blander dette inn i en litt mer moderne verden. Foreløpig er det eneste vi vet om release-datoen til dette spillet at det kommer ut en eller annen gang i 2019. Med mindre det utsettes. Som skjer. Ofte. Med mange spill. I tillegg til disse tre som jeg gleder meg spesielt mye til, så er det så klart utallige mange andre spill som kommer ut dette i år. Og noen av de største utgivelsene er kanskje Far Cry New Dawn, Anthem, Rage 2, Metro Exodus, og sist men ikke minst Kingdom Hearts 3 som kommer ut nå snart. Og jeg har personlig ikke noe forhold til Kingdom Hearts. Det er noe jeg egentlig lenge har hatt lyst til å spille, men av en eller annen grunn aldri har gjort. Men jeg vet at det er veldig, veldig, veldig mye oppmerksomhet rundt Kingdom Hearts spillet, spesielt av fansen når de stadig kommer med nye trailere, hvor vi ser nye karakterer gå gjennom ganske tøffe omstendigheter. Så jeg regner med at dette er et spill som mange gleder seg til. Men det må jo så klart også være lov med spekulasjoner til hva som kan komme ut dette året. Og den første spekulasjonen er nok en som veldig mange har hatt, og som veldig mange kanskje regner med at jeg kommer til å si nå, og det er jo så klart Cyberpunk 2077. In 2077, they voted my city the worst place to live in America. Main issues? Sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion. But it's there, just around the corner, and it keeps you going. Noe jeg egentlig sterkt tviler på at kommer i år. Ettersom det virker som CD Projekt Red er opptatt av å få dette spillet så perfekt som mulig før det gir ut. Men det er jo egentlig bare bra for oss. Men Cyberpunk er jo et helt gigantisk prosjekt, og det vi har sett så langt av verden gjennom både trailere og gameplay-videoer virker jo helt sinnssykt bra. Og det virker som de har kommet en ganske god del på veien. Men om de kommer til å føle seg klare i 2019, det er litt usikkert, vil jeg si. Så jeg tenker, hvis vi er heldige, kanskje det kommer 31. desember klokka 23.59 i 2019. Men jeg tviler snart. I tillegg så er jeg også veldig spent på Death Stranding. Jeg vet ikke om alle vet helt hva det er. Men hvis dere tenker tilbake på en veldig, veldig sær trailer, til et spill som ingen egentlig helt vet hva det er. Det meste spekulasjoner har egentlig vært at dette så å si er en walking simulator. Men jeg synes i hvert fall at dette spillet, som er laget av geniet Hideo Kojima, virker ganske spennende, og det er veldig mye i disse trailerne som man kan spekulere rundt, og som man kan lure på, og jeg blir veldig spent på hvordan dette kommer til å bli, for det virker veldig spacea, og det liker jeg. I tillegg så er det mange som håper på at The Last of Us Part 2 kommer ut i 2019. Jeg tror ikke de har confirmed noen release dato enda, så det vet jeg ikke helt. Men det er jo lov å håpe, kanskje det skjer. Beyond Good and Evil 2 er det også mange som håper at kommer ut i år. Og en som jeg i hvert fall synes hadde vært veldig spennende å komme ut i år, hadde vært Final Fantasy 7 remaken. Fordi Final Fantasy 7 er jo et av sikkert de aller største klassikerne som vi har her i spillverdenen. Og er egentlig det spillet som kanskje gjorde Final Fantasy-serien til så sinnssykt svær serie det er. Og dette skal de jo lages en remake av. Når den kommer, vet vi ikke helt. Men det er lov å håpe at den kommer i år, og det hadde i så fall vært veldig spennende. Kanskje jeg lager en video om det, hvis det kommer. Og se hvordan dette blir løst. Om det faktisk blir en bra remake, eller om de greier å myrde spillet helt. Men vi får bare krysse fingrene. Det var egentlig alt jeg hadde snakket om i år, om spill og spekulasjoner til 2019. Håper dere fikk noe ut av denne videoen. Gjerne subscribe, like, gi en positiv kommentar. Så ses vi om sikkert noen uker.